Globale ulikheter i form av rettigheter, økonomi og sikkerhet gjør at stadig flere mennesker krysser landegrenser på søken etter en bedre framtid. Migrasjon er et av de brennende temaene i vår tid. Det skaper nye møter, men også friksjon, spenning og sikkerhetisering. De neste to dagene så møtes ledende forskere her ved universitetet for å diskutere gamle og nye dimensjoner av ulikhet, både i avsendersamfunn og mottakersamfunn.